Gratulerer med vel gjennomført. Takk for det. Vil du fortelle litt om turen? Turen gikk bra helt til da det var rundt 18 igjen, husker jeg. Da ble jeg sliten. Og så gikk jeg tom for gels. Så da tenkte jeg, ja, ja, da får det gå som det går. Og så fant jeg plutselig en gel i sekken. Måtte stoppe opp. Tenkte sånn, det bedre å stoppe opp. Ta den, og så går det som det går. Og så trynet jeg. Dessverre da. Da vi fikk psykofart ned bakken her. Så det var dumt. Men jeg har jo ikke balanse, så det ikke så rart. Greide du målet ditt på under 3 timer? Ja, 2.50. Jeg er litt skuffet egentlig. Jeg trodde det skulle gå bedre. Men jeg kan ikke klage. Det er jo pers på 1 time og 12 minutter. Så det er bra. Hvor var det du endte i løypa? Liksom? Er du fornøyd med hvor du gikk? Jeg er fornøyd helt til... jeg husker ikke hva det fjellet heter. Det var det fjellet før Sjusjøen. Der fikk jeg det helt. Så hadde jeg ikke fått det da, så hadde jeg vært veldig fornøyd egentlig. Men jeg kan ikke klage. Selv om jeg gjør klager nå, så kan jeg ikke klage. Men alt i alt så er du fornøyd med dagens resultat? Ja, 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 ja. Så, bortsett fra fallet. Så da mistet jeg mange plasser, ass. Men det var egentlig bare bra at det var ett tryn, for det kunne vært 3-4. Og så, vi snakket med deg på telefon, og ja. Da fortalte du oss din favorittis. Så vi har kjøpt den til deg. Vi håper det er riktig, da. Ja, vi fikk akutt kullastma. Det er verdens beste gave. Men dessverre har den smelt. Verdens verste gave. Den er helt fra arena, så det er litt sånn... Helt fra arena? Ja. Men vet du hva? Smaken er jo det samme. Ja, selv om... Ja. Vet du hva? La det gå. Det er faktisk årets første pinneis, som ikke er på pinne, for den er jo smeltet. Den er på pose da. Pinneis på pose? Ja. Sjokoladen er best. Ja, jo, jo, dette går. Ok. Ja. Så bare... Jeg vet ikke hva som er proteinet, det kommer i mål.